Ja, ja, da er vi tilbake. Jeg har tenkt at jeg skal bygge sånn fjellhus eller uthus eller noe sånt som skal henge på siden av fjellet. Her sånn. Da starter vi. Kom, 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 kom. Hvor langt inn skal vi ta deg? Ta to hakk inn. Ok. Ja. Her sånn. Ja vel. Ups. Nei. Der så. Nei. Ja. Vi tar noe sånt nå. Nei. Der så. Sånn, og så fortsetter vi. Tar man og går opp. Og så går man ut. Og så går man bort. Det ble litt feil. Sånn ble det. Her sånn. Her sånn, her sånn. Ja, noe sånt nå. Må det bli.
Ja, noe sånt. Ja. Det burde jo gå fint. Ok, da får vi fortsette. Nå. Da tar vi og legger vi, ja, fortsatt en sånn her da. Nei, det er sånn. Og så må vi fjerne deg. Noe sånt nå kan det bli. Ja.
Noe annet. Ja. Nei.
Show. Dette var ikke lett. Det er sånn, ja. Men Tenk. Jo. Deg og deg. Nei. Ok, jungel. Okay. Da finner vi stein, og så tetter vi der så. Fakkel,
så at vi får sett noe. Ok. To blokker. Oh wow. Yay. Nice. Stemmer deg. Den må jo være en sånn.
Okay. Yes. Da stopper jeg her sånn, og så fortsetter jeg i neste episode. Hei, hei.